Er du virkelig? Kan du bevise det? Hva er det du holder på med? Ingenting. Lise, nå må du gå og legge deg. Det er midt på natta. Går det bra, eller? Hæ? Var det noe du ville i natt, forresten? Du sto plutselig på soverommet mitt. Hæ? Husker du ikke? Husker hva da? Altså, i natt så var du plutselig på soverommet mitt. Nei. Jo! Husker du det ikke? Du må ha gått i søvne.